Lerkendal-samtalen nettopp det. Det en samtale. Det ingen konkurranse. Det heller ingen reklamekampanje. Det en mulighet til å dele noe som dere mener viktig. Og det faktisk også en mulighet til å lytte til andre som, hvem vet, kanskje er like kloge som dere selv. Jeg har bare lyst til å si to ord om hvorfor jeg sitter her. Jeg er partner i et rådgivningsselskap som heter Sigla, og vi jobber nettopp med å gjøre bærekraft til konkurransekraft. Og derfor, Måns, var det veldig fint å se kurvene dine om at disse tingene de går hånd i hånd, der er ingen motsetning. Jeg har vært i Etikkrådet for Statens pensjonsfond utland i 5 år, så vært med å forvalte den pengesekken som du snakket om, Vidar. Jeg sitter i styret i Norsk Gjenvinning, og så underviser jeg i bærekraft på Universitetet i Cambridge. Så jeg skal prøve å trekke litt på disse erfaringene når jeg nå skal guide mine damer og herrer gjennom samtalen. Målet med denne samtalen er å grave litt nærmere i hva som må til for å få til grønn vekst. Hva de viktigste mulighetene og de viktigste barrierene er. Det er en norsk-svensk samtale. Så Måns, om du ikke forstår riktig hva de her nordmennene gafler om, så får du si det til, så kjører vi på svensk i stedet. Vi begynner med deg, Måns. Hva er det som gjør deg søvnløs om nettene? Enten fordi du er veldig glad, eller fordi du er veldig lei deg? Ja, det er det. Både og, faktisk. Både og. Jeg tror det som gjør meg veldig bekymret er faktisk, jeg er ikke så bekymret for Norden og den utviklede verdens muligheter at gå inn på denne banen og utvikle vår økonomi i denne riktningen. Men utviklingsländer, fattige länder som skal börja industrialisera sig, där det inte finns vattenkraft, där man måste börja så att säga från grunden, var ska baskraften komma ifrån? Och det sker ju enorma investeringar i kolkraftverk i Indien och Kina, fortfarande i Kina. De fasar ut många och de bygger många nya också. Och jag vet inte om det är, jag tror att vägen fram faktiskt, vi kommer att behöva leva länge med gas fortsatt i kraftproduktion. Och jag tror där finns en roll för Norge att spela i gasproduktionen. Men någonting som gör mig väldigt glad å andra sidan, det är den här, vad säger det, man säger social learning på engelska, men det är så läroprocessen när vi familiariserar oss med den nya tekniken. Om man ser till exempel elbilarna, så många motståndare mot batteridrivna bilar som har funnits genom åren. Och nu ser man till och med motorjournalisterna, de största klimathatarna vi har i hela Sverige, för de skriver om bilar och motorer i dagstidningarna. De testar elbilar ett år och de blir helt omvända och helt saliga. Och vi ser att liksom när din granne skaffar det och du börjar förstå vad det handlar om och du blir inte så rädd för det här med batteriet, att läroprocessen är väldigt snabb. Och att det till och med bildas liksom ett socialt tryck någonstans. Att, ja, men det här är ju framtiden. Hur kan du köpa den bilen när du kan köpa en sån bil? Och att det skapas liksom en social process runt en teknik. Det tror jag, där har jag mycket stora förhoppningar. Och kan jag vakna upp mitt i natten väldigt glad. Det är bra. För att hjälpa Måns då lite med nattesövnen, både för att böta på det som gör han lejsig, men också för att främma eller få fortgång i det som gör han glad. Vad tänker du, Jonas, är det viktigaste politikerna kan göra? Jag tänker ju att det som Måns säger om att motorjournalisterna var skeptiska till elbilar, det var ju också en del av ekonomerna, jag brukar säga motekonomerna. Men ekonomerna menade att detta var de virkemedlen som är tagit i bruk för att få upp elbilbruken var stred med ekonomisk teori på en måte. Så har en del nyansert det etter hvert ved å se på at sett i et lengre løp så er den oppstartsinvesteringen det var å legge til rette for det. Jeg mener det største problemet med de virkemidlene er at du får for mange elbiler i kollektivfeltet som holder bussen igjen. Det er et praktisk tema som det går an å gjøre noe med. Så det vågner du av sånn om natten? Hvis jeg sitter i bussen, så kan jeg våkne av det, for da kan man for sent til der man skal. Men det jeg tenker på er at jeg etterlyser, fordi at økonomenes tenkning er veldig styrende for måten vi tenker også på i politikken.
Og det å få utløst den økonomiske kreativiteten til å liksom utvikle de økonomiske den økonomiske rasjonaliteten dit hen at vi gjør sunne oppstartsinvesteringer i dette, for det handler jo egentlig om å etablere ny infrastruktur. Og jeg tror at elbilene taler litt av noen eksempler på det. Visjonen om en utslippsfri transportsektor innen 15-20 år er realistisk. Så lytter litt mindre til de tradisjonelle økonomene? Ja, men det er noen tradisjonelle økonomer som beveger seg på dette, ja. Og de bør vi lytte mye til. Men da må vi også ha den handlefriheten og ressursene til for å si at da går vi faktisk inn og gjør den investeringen som er en toppinvestering i starten. Det gjorde vi jo for 100 år siden da vi etablerte kritisk infrastruktur i Norge. Og det handler om å etablere det på ny i det 21. århundre, og da tror jeg det handler om fergene langs kysten, elektrifisering til plattformene. Etter hvert så tror jeg vi kommer til å fange havvind på en slik måte at du kan drive plattformene og få overskudd av kraft, så vi kan få kraft i land med de samme kablene. Og da er spørsmålet, hvem er det som bygger og tar risikoen på den infrastrukturen? Den tror jeg vi må være med og gjøre sammen. Vidar, fra ditt perspektiv, hvis du skal hjelpe Måns litt med nattesøvnen, hva er det du tenker man kan gjøre for å fremme de gode tingene og få bøte litt på disse barrierene? Og være gjerne så konkret som mulig. Jeg er veldig enig i at den kanskje største utfordringen ligger i utviklingsland, det å sette utviklingsland i stand til å sette seg selv i stand til å håndtere de store utfordringene. Det dreier seg jo i stor grad om å få deres økonomi på fotet. Norge er en stor bistandsgiver, det er viktig, men når driverne er økonomisk omstillingskraft, tilgjengeliggjøring av teknologi, så må man ha velfungerende markeder, og så må man bygge gode institusjoner. Jeg tror at institusjonsutvikling er ytterst viktig her, å ha institusjoner som er i stand til å håndtere denne store omstillingen. Og det er en kjempeutfordring. Er det litt vanskelig, fordi at det er liksom kult å drive og investere i teknologi, men sånn institusjonsbygging er litt kjedelig? Ja, jeg tror det. Det er noe jeg har jobbet ganske mye med, og jeg vet at det å få politikere til liksom å gå i gang på styrking av parlamenter og styrking av ombudsmenn og riksrevisjoner, det er ikke nødvendigvis så, og sentralbanker, det er ikke nødvendigvis så lett. Men det er kjempeviktig. Så tror jeg, og jeg er veldig enig med Jonas i mye av det han sier, og han tok mitt hint i sted, og jeg tok ditt hint tilbake. Når det gjelder det med omstillingskraften i politikken, det er ikke noe tvil om at næringslivet omstiller seg og har gjort det gjennom alle år og fortsetter å gjøre det hele tiden, men i politikken og i forvaltningen så er det jo gjerne sånn at når ting går veldig bra, så gjør man litt mer av det man gjorde i fjor, og kanskje litt til eller litt mindre. Men nå står vi overfor et kjempeskift som kaller på en helt annen kreativitet enn det vi har når, enn det sånn der jevn god fremgang stimulerer. Og det er her jeg tror at vi trenger en omstillingsvilje og omstillingsevne i politikken, som kanskje matcher den som vi ser mange steder i næringslivet. Er det politiske systemet satt opp for å trigge og ta ansvar for å fremme den type ganske radikal endring? Jeg tror du trenger politikken da. Det er nettopp da du trenger politikken. Et land kan jo i og for seg forvaltes fra år til år, nesten bare gjennom med embedsverk og institusjoner. Når ting går bra. Det er når du står overfor store utfordringer at du trenger politikk. Da trenger du den gode politiske samtalen, og så trenger du de gode politiske vedtakene. Og vi trenger den i Norge, men vi trenger den også internasjonalt, og mer ser vi at vi trenger den forpliktende og internasjonalt. Og da er det for Norge selvsagt EU som er første stopp, fordi det er også vår nærmeste partner i disse spørsmålene internasjonalt, opp mot Paris for eksempel. Bjørn, fra næringslivets perspektiv, hva kan du gjøre for å hjelpe Måns? De utfordringene og de optimistiske utviklingstrekkene som man ser. Hva tenker du er næringslivets viktigste bidrag her? Ja, først og fremst så vil jeg si at for næringslivet så er jo det grønne skiftet en gavepakke. Det er fullt med muligheter, og ikke minst tror jeg for norsk næringsliv. Næringslivet sitter på kompetanse, det sitter på kapasitet, det sitter på teknologi, og det sitter på et nettverk som er helt avgjørende for å få til det grønne skiftet vi trenger å gjøre. Det primært som jeg tror det er viktig, og som i hvert fall er viktig for oss, det er jo liksom å investere i kunnskap, investere i kompetanse, investere i forskning og utvikling, for det er den viktigste endringsmuskelen næringslivet har.
Og så tror jeg nummer to, at næringslivet kan spille en avgjørende rolle sammen med myndighetene og få til regulering. Næringslivet vil ha regulering. Regulering stimulerer til innovasjon og konkurransekraft. Og det tror jeg er helt avgjørende igjen for å snu dette skiftet. Og elbilpolitikken er et godt eksempel på hvordan regulering er med å ta opp ny teknologi. Bare et spørsmål der på regulering, for Vidar, du var inne på det også. Hvis du, Bjørn, skal si, hva slags regulering er det hvis du skulle fått lov å bestemme drømmereguleringen din, så nå skulle fremme et grønt skifte? Hvis du skulle fått det i morgen, hva skulle den reguleringen vært? Ja, hvis jeg skulle sagt en ting her i Norge, så ville jeg sagt at vi skulle sett på offentlig innkjøp som en enorm muskel til å gjøre norsk næringsliv mer konkurransedyktig. Altså Jonas var inne på fergen Ampere som nå går mellom Larvik og Oppedal. Den er konstruert i Norge, han er funnet på i Norge, han er konstruert i Norge, bygget i Norge og satt i drift i Norge. Vi har 150 andre fergestrekninger, og alle de fergene er over 30 år. Så at det offentlige ikke bare bruker den konkurransemus eller den innkjøpskraften til å kjøpe den gamle teknologien så billig som mulig, men den nye teknologien. Og gjennom det stimulerer norsk næringsliv til å bli god ute. Så hvis vi får bygget 100 nye ferger nå i løpet av de neste 3 årene, så kommer norsk maritim næring til å bruke den kraften ut i verden. Og vi er allerede store der ute, og verden venter på nye innovasjoner fra norsk maritim næring. Så dette er veldig bra. Innkjøpsordningen. Ja. Vi skal komme tilbake til offentlig innkjøp i en av samtalen i morgen, så det passer veldig fint. Bare spiller ballen kort tilbake til deg, Vidar, før vi skal høre litt fra forskningen her. Du snakket også om smarte grønne reguleringer. Hva ville vært din drømmeregulering? Og så får du gjerne respondere på om du kan leve opp til ønsket fra Bjørn her også. Nei, min tilnærming når det gjelder reguleringer, det er jo at vi nettopp må lytte til de aktørene som erfarer dem, og som ser hva vi kan gjøre bedre. Så jeg tror den debatten er viktig. Jeg har ikke noen drømmeregulering. Jeg har flere dereguleringer, jeg kan tenke meg om. Men det jeg er veldig opptatt av, Det er absurd at du har en situasjon hvor Bjørn som kom fra næringslivet sier gi oss regulering, og så sier politikeren nei, nei. Jeg tror på reguleringer, og jeg tror på økonomiske virkemidler. Men når vi skal ha reguleringer, så er det veldig viktig at vi har reguleringer som gir norsk næringsliv samme betingelser og vilkår som sine europeiske konkurrenter. Og det er derfor det jeg sysler mye med til daglig, EØS-avtalen, nå stilt overfor denne omstillingen, bare kommer til å være viktigere for Norge. Fordi delene av næringslivet som er mest avhengig av EØS-avtalen, de blir også viktigere for Norge nå. Og når vi skal diskutere klimamål, så er dette et veldig viktig perspektiv. For da dreier det seg om å ruste det norske næringslivet for å ta del i det grønne skiftet på like vilkår som sine konkurrenter ute. Marianne, hvis vi ser på dette litt mer langsiktig, og så tar vi forskningsperspektivet og tenker hva er det egentlig vi trenger fremgjørende hvis vi skal få til det grønne skiftet. Når du hører hva politikerne og næringslivet sier her, tenker du, er det godt nok? Godt nok, hvis jeg skal si. Er det godt nok, er det mye nok, er det det som trengs? Ja, både og vil jeg si. Hvis du ser på hva forskningen kan bidra med, da, så er det jo opplagt å tenke på nye teknologiske muligheter og det å øke kunnskapsgrunnlaget om hva som skal til for å få til en sånn kunnskapsoverføring fra forskning og utvikling til praksis, som egentlig var det Jonas også var inne på. Hva skal til for å implementere? Men jeg tenker det er en ting vi ikke har snakket om her, som forskningen stort sett er opptatt av. Og det er det å være kritisk og påpeke når det er noen ting som mangler. Og det er noen ting vi ikke har snakket så mye om her, og det er det som handler om medborgerskap, demokrati, hvordan skaper du folkelig engasjement rundt de strategiene som denne overgangen fra mer fossilbasert energiregime til et mer lavutslippssamfunn krever. Denne omstillingen er jo en teknologisk omstilling, men det er i høyeste grad, og kanskje enda mer, en samfunnsmessig omstilling. Så da er vi nødt til å se nøye på hvilke teknologier er det som er egnet for å skape denne typen engasjement hos folk. Vi vet for eksempel, Smart Grid har vært nevnt flere ganger her, for å få til en vellykket implementering av Smart Grid, så er du helt avhengig av å ha aktive forbrukere som er involvert, som bryr seg om teknologien,
og som også bruker den på en sånn måte som man har tenkt. Og det er ikke opplagt, og det her er ofte noe som man overser litt i debatten. Mm. Så jeg tror, la oss ta en runde på det. Dette med å skape engasjement, altså det folkeligt engasjement, men det jo kanskje også bredde engasjement hos bedrifter og politikere. Så, folk flest, det vel ikke bare folk flest, men de kommer i mange kategorier. Og at det er nødvendig for å få til implementeringen. Hva tenker du om det, Jonas? Hva er det viktigste dere kan gjøre for å skape den type bredde engasjement da? Ikke bare hos individer, men også hos institusjoner. Altså, jeg har vært tiltrukket av den analysen som går på at vi snakker om her en formidabel markedssvikt. Altså, når vi ødelegger naturgrunnlaget for næringsvirksomhet, så er det en svikt i markedet. Det pleier vi da å rette på ved å gå inn og bruke politikk og reguleringer og avreguleringer. Men uten folkelig engasjement så funker jo ikke demokratiet. Altså, politikken må settes under press. Så jeg har på mange måter veldig håp knyttet til det, og jeg tror det er viktig i vårt land. Det som Måns viste fra Kina er jo fantastisk interessant. Dette er jo, altså, håpet ligger jo at land som Kina og India er de landene som blir mest rammet av klimaendringene og ser de varslene tydeligst, og at det skal føre til en oppvåkning. Men jeg er enig med Måns i det han sier, at noe av uroen som har vært helt siden 70-tallet er at det fortsatt er en milliard som ikke har kraft, ikke har tilgang på det som skal til for utvikling, og for dem så er det viktigere enn alt annet. Så det folkelige engasjementet der er ikke for klima og snøvinteren i Norge, det er for at folk skal overleve og ha lys og komme videre. Derfor så må vi også løse fattigdomsspørsmålet, utviklingsspørsmål, og derfor er den agendaen i 2015 også så viktig å ha med seg. Men jeg tror jo at også i vårt land, om vi liksom zoomer inn på oss igjen her, så vil jo den folkelige mobiliseringen være med på å avgjøre hva vi er med på. Hvis vi klarer å få på en måte dialogen at vi må endre både på forbruk og på måten vi bygger og bor og utvikler på. Og det må på en måte være demokratiet på sitt beste, og ikke den litt sånn fallitterklæringen som går på at det bare er autoritære regimer som kommer til å få til dette. Det er det ikke. Det er demokratiet som må være drivkraften. Og på en måte med eksempelet til Måns med Kina, altså lokal forurensing, ja, at det er en fryktelig viktig drivkraft. Og da har du jo en litt spesiell situasjon i at det som kanskje ikke er et helt demokratisk land, faktisk har noe av det største folkelige presset for å gjøre noe med forurensingsproblemer. Ja, og så opplever de at det er regimetrussel, ikke sant? Mm. Så det kommer til å bli et fantastisk spennende å følge fremover. Unni, du sitter jo med tentaklene ute i mye av kunnskapsverden på dette her. Hva tenker du er noen av de beste og mest oppmuntrende eksemplene som finnes på at det grønne skiftet er på vei? For det første er jeg helt enig i at det grønne skiftet er på vei, at det skjer veldig mye spennende og bra allerede. Og det var jo helt fantastisk. Politikerne her som snakker om investeringer i forskning og innovasjon og industristrategi for Norge, og ønsker å løfte det her på teknologisiden og kunnskapssiden høyere. Og det jeg har lyst til å få frem her i første rekke er jo faktisk at vi har evnet å levere teknologien fra klimaforliket KOM, som er et felles forlik i Stortinget som valgte å investere i teknologi. Så har det skjedd en betydelig teknologiutvikling i Norge. Vi har vært med på de lærekurvene som ble presentert i forhold til sol. Vi er med på lærekurvene på vind. Vi har våre egne lærekurver i Norge ved at vi har en tung prosessindustri som har utviklet sin teknologi til å være blant den mest miljøvennlige på et globalt nivå. Det gjelder både Elkem og Hydro. Så vi er veldig klar for å være med på å troppe opp det her ytterligere og bidra til å utvikle både teknologi og løsninger. Og så det og vi også, for jeg tror at hvis vi skal lykkes her, så er vi helt avhengig av at vi er en del av et internasjonalt samarbeid på forskning, sånn at vi jobber sammen på en global arena, både med utviklingsland og med industrialiserte land. Og den satsingen som er gjort i Norge har også bidratt til at vi er veldig godt forankret i for eksempel de arbeid som nå gjøres i Europa på sitt plan. Mm. Så vi har en god plattform i Norge for å ta det her videre. Måns, jeg hadde lyst til å plukke på en av de første tingene som du sa, nemlig den korrelasjonen, ikke kausalitet, men korrelasjonen mellom miljø, GDP-vekst og konkurransedyktighet. Og samtidig så hører vi jo ganske ofte
et motargument. Altså, jo, men det grønne kommer til å gå på bekostning av vekst, ikke sant? Vi snakker om en trade-off. Og... Men du viser jo det motsatte på en veldig enkel måte, og med fakta. Hvorfor er det sånn at det da i veldig mange deler av både økonomi og politikk fremdeles diskuteres at det en trade-off? Hva grunnen til det? For det, utifra det du sier, så finnes det jo ikke noen fakta som tilsier at det skulle være sånn. Ja, jeg tror det har mye å gjøre med nasjonaløkonomene og hur man betraktar liksom ekonomisk utveckling och industriell utveckling. För du lyckas aldrig fakturera in innovationsdynamiken i den här forskningen. Och alla de nya företag som bildas och det förändringstryck som sker i samhället, det fångas liksom, allt det som är bra och viktigt med den gröna omställningen fångas inte upp av de vanliga kalkylmetoderna. Så då ser det alltid ut som en trade-off. Och det tror jag är så det är rätt och slett att regnestycke är fel? Ja. Ja, precis. Och industrin ligger alltid och de har ju så att säga också ett intresse att säga vi vill inte ha för mycket regleringar. Man säger, okay, vissa industrigrenar vill ha det för de är innovationsdrivande. Mm. Man säger, industrin inom europeisk bilindustri säger ja, okej, vi har klarat 95 gram per kilometer, men nu går det inte mer. Nu är det helt omöjligt. Mm. Nu kommer vi att liksom gå out of business om vi sätter högre krav. Mm. Men sen så sätter man högre krav och det händer. Det går. Det går att göra. Som du visste till med batterikapaciteten, kom man sa att detta är teknologiskt omöjligt. Ja. Och så är det. Men vad tänker du att politikerna bör göra då? Hur ska de respondera på den mer traditionella delen av industrin då som säger nej det går inte, detta kan vi inte, det är omöjligt. Vad borde Vidar och Jonas svara ja, när de får den typen av argument då? Jag tror mycket på dynamiska regleringar som alltså som ligger och förändrar sig över tid, att man har ett tydligt ett ramverk med en tydlig målsättning en bit fram i tiden, men att man sen har standards och regleringar som kan förändras över tiden och man kan justera i samråd med industrin vilken nivå man nu har, om det nu är en utsläppsbegränsning eller en energieffektivitetsstandard. Och så kan man ha ett privat-offentlig samverkan, ett innovationsprogram för att stötta utvecklingen. Så att det är både en reglering, liksom både sticks and carrots. Mm. Så att säga. Men där gäller det att staten, att liksom ett lands politiker är beredda att göra lite picking winners. Och inte bara ägna sig åt generella ekonomiska styrmedel. Och där tror jag det är kanske lite så att Norge, när jag har lyssnat på kunskapsministern här i Bryssel och har pratat om de stora innovationsplattformarna som ni har utvecklat. Och det känns som att man har en starkare vilja här att vara, driva in innovationer och industristrategier i samverkan mellan stat och industri här. Mm. Sverige har varit mycket mer hands-off liksom. Nationalekonomerna säger att vi inte får göra det, så då ska vi inte göra det. Jag har lust att bara komma lite tillbaka in till detta med offentlig inköp, siden jag vet att det är något som diskuteras mycket. Och höra med, om det är någon tvärpolitisk enighet här om att man bör göra något mer med dessa 437 miljarder kronor som är brukt på offentlig inköp. Kan man göra något där för att driva det gröna skiftet vidare? Ja, det er helt overbevist om. Det er en, Og hva, hvis du kan være konkret? Ettersom vi driver og diskuterer dette for tiden, så kan jeg jo ikke være for konkret, men det jeg kan si er at vi er, altså, dette er en sånn, så stor ressurs, at, og har allerede en stor påvirkning i samfunnet, og det betyr at den kan påvirke på andre måter. Og her er vi også inne i et internasjonalt regelverk som gjør at vi må manøvrere på klokt vis, og en av de tingene som nå skjer er jo at beslutningsmakten flyttes ned til mer på nasjonalt nivå, men ikke bare det, også på lokalt nivå. Det betyr at vi trenger mye mer kompetanse på regionalt og lokalt nivå i disse prosessene, hvis dette skal lykkes, og ikke minst hvis man skal klare å bruke dette også innenfor gjeldende regelverk til å stimulere en positiv samfunnsutvikling. I opposisjonen kan man kanskje være litt mer konkret, Jonas, jeg vet ikke. Nei, men, hva tenker du? Jeg tror litt av det Mån sier, at vi må klare...
Det handler jo ikke om å gi opp nasjonaløkonomenes syn på alminnelig lønnsomhet og kloke investeringer. Jeg tror det at vi nødt til å ha med oss ideen om kostnadseffektivitet. Vi har en viss debatt som går ut på at bare vi ikke kostnadseffektive, så lever vi opp til standard om å yte nasjonalt. Det blir feil. Vi må ha en økonomi som bidrar til at vi bruker pengene der hvor vi på en måte får mest igjen. Men jeg tror det går an å kombinere det prinsippet med at vi er tydeligere, ikke på picking winners, men defining sectors. Disse sektorene må vi på en måte prioritere, satse på, og det har vi hatt i forskningsmeldingen vi la, og den er vel i og for seg, tenkningen er på vei videre, at Harlén og andre får på en måte tydeligere retninger. Dette er norske fortrinn. Hvis noen lykkes med å komme opp med noe helt annet, så er det flott, vi skal heie på dem også, men det er her vi på en måte satser. Og på offentlig innkjøp så er jeg litt redd for det store beløpet, for det er jo kreti og pleti og alt mulig rart. Fra pennene du kjøper til kommunen til innkjøp til transportsektoren. Også der må vi gå inn og si, hva er det viktig at vi satser på? Altså, og da er vi inne på sånne spørsmål som, hvordan bygger vi for eksempel gassfergene? Det er et offentlig innkjøp, og det er en offentlig-privat sak med en konkurranse. Men hvor vi kan definere kriterier og reguleringer, som Haugland sier, som trekker den retningen, og jeg tror vi må være villige til å utfordre økonomene til å gi oss rasjonalitet til å ta investeringer up front. Mer enn vi har tenkt til nå. Faren er jo at hvis man prøver å gjøre offentlig innkjøp som en stor pott, så havner man i et slags minstefelles multiplum. Og det blir feil. Så vi må være mer strategiske og velge det ut, og jeg tror da kollektivtrafikk i de store byene, infrastruktur rundt måten vi bygger og stiller krav til både næring og boliger, rundt de store områdene der. Og så en ting til som jeg kan få lov til å nevne, det er jo å klare å se sammenhenger som vi ikke har sett før. Jeg har vært med på et norskledet initiativ som nå er internasjonalt, som kalles EAT, og som ser sammenhengen mellom matproduksjon, helse og klima. Og det løfter på en måte tre temaer opp fra å være hver for seg til å se dem sammen. Og det er opplagt at hele matproduksjonen i verden er en hovedkilde til klimaproblemet. Det er også en hovedkilde til de moderne helseproblemene. Og derfor så tjener de på å bli sett sammen. Og sånn er det politikk på en lang rekke områder hvor vi i politikken må utfordre oss selv til å se sammenhenger som vi tidligere har puttet i silo. Det er en av de største truslene mot at politikken kan virke, tror jeg. Og da er vi jo inne på at det grønne skiftet kan jo ikke bare være et grønt skifte. Det må være et grønt skifte som også tar inn over seg alle de andre aspektene ved bærekraftig utvikling. Både der hvor disse tingene forsterker hverandre, og eventuelt også der hvor det kan være motsetninger. Og da blir jo denne oppgaven faktisk enda vanskeligere enn den oppgaven som vi har hatt i dette panelet. Men for nå så har jeg lyst til å si tusen takk til panelet. Da skal vi ha et par replikker fra salen. Det er noen tre stykker som så det og notert ekstra ivrig for det de skal ha lov til å få kommentere det dere har sagt her oppe. Så jeg skal ta en liten tur ut, men for nå gi en stor applaus til panelet vårt før vi fortsetter. Tusen takk. Sånn, da har vi tre herremenn i salen som skal få lov til å mene litt. Og de har kun to minutter på seg. Og det er mange av dere som vet hva som skjer hvis man tuller med en høy gravid kvinne, så ikke gjør det når det gjelder tidsbruken. Torgeir Kvildal, du er administrerende direktør i Yara. Vær så god, dine refleksjoner på dette. Takk for det. Og når jeg jobber i Yara, så har jeg lyst til å gå tilbake til Mons sin rapport. Han hadde jo tre punkter som han dro opp der. Energi, smarte byer, da vet ikke om jeg tenker på Trondheim som teknologihovedstad, og landbruk eller land use. Jeg har lyst til å dvele kort ved det siste, siden jeg kommer fra Yara. Og da kan man jo si at vel, landbruk er kanskje ikke en enorm utslippskilde i Norge, men vi kan bidra, og for meg spiller det faktisk ikke noen rolle som sådan om klimautslippene skjer i Norge eller utenfor Norge. Vi må også bidra utenfor. Og der har jo Norge ved norske myndigheter gjort en betydelig innsats gjennom de programmene de har deltatt med og vært med å forme rundt å forhindre avskoging. Men en viktig premiss for å stoppe avskoging er jo at vi øker effektiviteten i landbruket. Det er en nødvendig, om en ikke tilstrekkelig betingelse for det.
Og det jobber vi med daglig å få opp jordbrukseffektiviteten. Det kan du si, hvis jeg var en tabloidjournalist, ville jeg sagt at det var et kinderegg. Ikke bare øke eller redusere det klimautslippene, men det er også en betydelig faktor i fattigdomsbekjempelse. For de fleste bønder i verden er fattige, og å mangedoble deres produktivitet, som du kan gjøre gjennom mer effektive dyrkingsmetoder, er en viktig bidragsgiver til å få opp deres inntekt. Og i tillegg så sikrer du matvareforsyning og hjelper også andre fattige. Men det kan ikke vi gjøre alene, det må vi gjøre sammen med andre i verdikjeden, matvareselskap, men også interesseorganisasjoner, og myndigheter må bidra, lokale myndigheter, men også hjelp fra for eksempel norske myndigheter. Og nå ser jeg at min gravide studiovertinne signaliserer at tiden over, så takker jeg for oppmerksomheten. Tusen takk. Tusen takk, Torgeir. Landbruk, som selvfølgelig er viktig, sammenhenger mellom det grønne og inntekt og fattigdomsbekjempelse, og ikke minst dette at det er ikke sånn at selskaper løser dette i isolasjon. Det gjør man på samarbeid gjennom hele verdikjeden om andre. Trønder Energi, Ståle Gjersvold, som er administrerende direktør, han er her. Vær så god, du får komme opp her. Og så du hva som skjedde med Torgeir når han prøvde å stjele litt ekstra tid, så du er herved advart. Takk for det. Det som har vært presentert i dag er veldig spennende og interessant, og vi kjenner oss mye igjen i det meste. Det som imidlertid ikke har vært snakket så mye om, det er det at i EU så er det jo tre ting som er drivende for energipolitikken. Det er sikkerhetspolitikk, det er klimapolitikk, og det er ikke minst deregulering. Og på kort sikt så er det ikke tvil om at mangelen på marked er kanskje en av de største utfordringene for bransjen. Den langsiktigheten på rammebetingelser må på plass, og ergo så blir det mer marked etter hvert. Og det har vært litt lite drøftet. Og i tillegg, Norge har jo gjennom fornybardirektøret sagt at vi skal bygge ut vind i Norge, eller fornybar energi. I Midt-Norge så har vi mest interessante landbaserte vindkraftprosjektet i Norge, for kanskje 25 milliarder som skal bygges her. Og det har vært en masse politiske utfordringer. Det er grunnlaget for lærekurven som vi har diskutert her i dag. Vindkraftutbygging og solkraftutbygging. Men den politiske kostnaden med de tingene, den blir underkommunisert av politikere lokalt og andre. Og det er viktig at det ikke bare blir en sånn oppgangsdiskusjon, men at den faktisk også diskuterer kostnaden med den politikken som føres. For det er spennende, det er mange utfordringer, mange muligheter. Men som sagt, det er noen priser for å nå det her klimamålet, og det må vi også diskutere. Det er viktig at viktig at vi får med oss at det er ikke bare rosenrødt det her, det er faktisk en litt krevende omstilling som kan være smertefull også. Da det kanskje dette samspillet mellom marked og regulering, da er det passende å sitere en svensk politiker, eller tidligere politiker, synes jeg, Måns Göran Persson, som sa at marknaden er en god dreng, men en usel herre. Det er kanskje litt i sosialdemokrati sin ånd også. Vi skal ha en kommentar til, og det tror jeg er litt lenger nede, bor 20, se her. Det er Bjørn Tåle Sandberg, han er forskningssjef i Telenor, og han skal få komme med noen korte refleksjoner på det han har hørt også. Vær så god, Bjørn. Takk for det, du. Det har vært en interessant dag. Panelet var flinke, synes jeg. Jeg skulle egentlig hett Per Simonsen, CEO i Telenor Connection. Telenor Connection gjør allerede det Rifkin snakket om i dag tidlig, nemlig levere på The Internet of Things. Det er noe Telenor tror på og satser på, investerer penger i, og det er en av de raskest voksende delene av Telenor akkurat nå. Så hvorfor tror vi på The Internet of Things? Hva tror vi det egentlig kommer til å bety for oss som bransje, for oss som land og for verden? The Internet of Things dreier seg om å gjøre alle mulige fysiske greier nåbare elektronisk, slik at datamaskinene våre kan snakke med dem, hente data fra dem og fortelle dem hva de skal gjøre. Det genererer så mye data at datamaskinene kan begynne å lære. De kan begynne å bli mer intelligente.
og begynne å optimalisere. Så det The Internet of Things faktisk lover oss, det at alle mulige fysiske prosesser, som for eksempel hvor effektivt du kjører lastebilen din gjennom byen, hvor effektivt du varmer opp huset ditt, kan gjøres litt mer effektivt, litt mer intelligent enn tidligere. Når det skaleres opp til 20, 30, 40 milliarder sensorer i 20, 30, 40 millioner, milliarder greier, så blir det store tall av det. Så det er en spennende fremtid, og vi i Telenor ser det som en vekstmulighet. Vi ser det som en opportunity, den endringen vi nå på vei inn i. Tusen takk. Mange takk, og Bjørn, du trakk en fin linje tilbake igjen til det som Jeremy snakket om med The Internet of Things, at kanskje handler det ikke da om eiendom og å eie ting, men å ha tilgang til erfaringer, kunnskap og opplevelser. Og sånn sett så er jo Lerkendal-samtalen og Lerkendal-konferansen en fabelaktig arena.